Hei alle sammen! Da er vi i gang igjen med et nytt skoleår. Jeg håper den første skoledagen var bra for alle. Vi har da tenkt å vise dere mitt back to school-innkjøp. Det kom litt sent fordi det har skjedd så mye i sommer. Så jeg tenkte ikke så mye på innkjøpsskoleting akkurat den sommeren. Som er veldig rart, for jeg pleier alltid å være sånn, yay, nå kan jeg kjøpe nye skoleting. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes det er så gøy, men jeg synes det er veldig... Så da skal jeg vise dere de få tingene. Jeg har ikke kjøpt så innmari mye fordi jeg har jo en del ting fra forrige skoleår, så da trengte jeg ikke å kjøpe så veldig mye nytt. Og jo, en ting til. Hvis dere lurer på hvorfor jeg ser kanskje litt overpyntet ut nå, så er det fordi jeg skal ha familiebursdag nå om under en time. Fordi jeg feiret 17 denne uken, og jeg skulle egentlig ha en bli klar med meg. Ok, jeg vet jeg babler nå, men anyway. Jeg skulle egentlig ha en bli klar med meg til min 17-årsbursdag, fordi jeg feiret min vennebursdag-ting i går, og så glemte jeg å filme Get Ready With Me-klippene. Så tenkte jeg, åh, da kan jeg gjøre det i dag, og så glemte jeg det også. Så ja, da kan vi bare starte! Alle disse tingene er forresten fra Nille, så ja, og det kostet cirka bare 100 kroner til sammen alt det her. Så budsjettet var veldig, veldig greit. Den første tingen er denne notatboken. Jeg så den her for en tid tilbake, og jeg tenkte, vet du hva, jeg må komme tilbake hit og skaffe meg den her, fordi... Hallo? Det er fransk forsiden, som du kanskje ser. Det er sånne franske miniatyrikoner med sånne små franske sitater som jeg ikke helt forstår hva sier, men ja, det ser kult ut. Denne skal jeg bruke til mediefagene. Hvis dere ikke visste det, så går jeg medialinjen. Jeg går nå 2MK. Vi har nå... Det er liksom, jeg er litt så forvirret på hvor mange mediefag vi har, fordi det er noen fag som er på en måte inne i hverandre, så det er litt sånn, ja. For vi pleier jo egentlig å skrive på PC, når lærerne liker det at vi noterer ting når de har presentasjoner og sånn. Så da er det veldig greit. Så har jeg en matte-notatbok, det her er ruter. Og her står det This belongs to, og så skal man skrive navnet sitt her. Dette er... Mitt siste år med matte som føles veldig rart, fordi, hallo, når jeg er ferdig etter året, så er jeg ferdig med matte, liksom. Det er skikkelig rart å tenke på. Så etter 12 år med matte, hvis ikke jeg skal studere noe senere, litt sånn med økonomi og sånn da, men dere skjønner hva jeg mener. Det trenger vi. Så er det en konvolutt her. Dette er en liten mappe som... Jeg kan ha ark i. Denne uken vi hadde nå på skolen, så hadde jeg jo ikke med noe sånt her, og jeg bare la det ned i sekken, og vi skulle levere det dagen etter, og jeg hadde allerede klart å miste det, og det gikk bra, så derfor så må vi ha orden på de tingene vi skal levere, og sånne ting. Jeg har pleid å bruke en litt sånn større perm, men de tar ganske mye plass i skolesekken, pluss de kan bli ganske tunge, spesielt når du fyller på mark, og siden denne heller ikke kan ha så innmari mange ark oppi, så vil det få meg til å huske å ta ut ark sånn at ikke den blir så innmari tung. Jep, og den kostet bare 10 kroner. Så den siste tingen er denne subject-fagboken. Denne har plass til 5 fag, forskjellige fag. Det er en notatbok, by the way. Og nå har jo ikke jeg så innmari mange forskjellige fag på media. Så jeg trengte kanskje ikke 5, men jeg fant ingen med mindre, så da ble det den. Så her skal jeg da ha norsk, engelsk, samfunnsfag. Og så noen ganger så noterer vi ting for gymmen. Så da blir vel det en for gym også, og den siste er jeg litt usikker på, men... Jeg har tenkt å prøve å gjøre noe kreativt med forsiden her, fordi denne forsiden er så utrolig kjedelig og deprimerende. Så jeg tenkte å lage en DIY-ting på det her. DIY-skolesaker-ting. Så kan jeg sikkert prøve å få til noe kult på denne her. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Gjerne gi den en tommel opp hvis dere har lyst på noen flere back to school-videoer. Ja, og så håper jeg alle får et super skoleår. Så kommenter hva som er ditt favorittfag, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Og så etter det, men jeg vil kjøre. Ja, vi skal alle butikker nå, og så skal vi hjem.